kanskje heldig, du. Som slipper å tenke på alle de problemene der. Kjærlighetssorg og sånn. But your arms were open at my door. And you told me what I was looking for. Føler at jeg ikke har noe. Det Yousef da. Kjenner du han godt? Nei, ikke så godt. Hei. Hei. Vi har en hjemme, altså. Det en gutt jeg liker. Jeg vet ikke engang om han liker meg. Du liker han meg. Tror du det? Ja, det tror jeg. Forever.